Ja, og fra Sandnes Åpen så skal vi over til Rogaland Grand Prix. Jeg tenker jo først på Flåklypa Grand Prix, så tenkte jeg, er det Melodi Grand Prix? De tenker på noe sånn låtskriving, ser jeg der står, og så ser jeg det jo meg de henvender seg til. Så tenkte jeg, det er jo sikkert noen tekstforfattere og komponister i Rogaland som vil melde seg på. Og jeg hadde jo da nettopp startet et samarbeid med Eivind Bilstad, som er vokalist, og vi hadde sanger liggende, så jeg tenkte at vi sender inn en av disse og får de på en måte testa litt og se om det, folk syns at dette er noe å håpe å komme med i denne semifinalen. Fordi det er sjelden man henvender seg til tekstforfattere og komponister. Stort sett er det popgrupper som skal være med i en eller annen form for konkurranse eller opptredende. Men her var det liksom de som skriver det. Og det syntes jeg var ganske stimulerende. Og jeg kunne faktisk tenkt meg at da ville jeg åpne litt mer for den slags i fylket da. Det er 10 sanger som fremføres i finalen i Rogaland Grand Prix på lørdag. Halvparten hver fra semifinalene i sør og i nordfylket. I tillegg så har de Røde Sjøhus stor skjerm i andre etasjen, sånn at folk kan følge med på den europeiske finalen i Melodi Grand Prix. Så her har vi en liten smakebit fra semifinalene. Vinnermelodien fra Sørfylket åpner kort, skrevet av Otto Olsen og her sunget av Eivind Bilstad. Vi har da kommet frem til værvarselet for i morgen. I hele fylket blir det bris fra sørvest, frisk bris på kysten. Litt regn av og til, og det blir disig og lokal tåke, og det blir litt stigende temperatur i morgen. Der setter vi sluttstrek for denne sendingen fra TV 2 Rogaland. Vi er tilbake igjen i morgenkveld til samme tid. Mittelwelle auf 1440 und 603 kHz. Uhr, guten Abend. Nachrichten mit Friede Gutmann. Tag 1 in Südafrika. Lange Schlangen vor den Wahllokalen. Suche nach